er sånn sånn der... Hva heter de der som bærer masse utstyr oppe i Himalaya? Sherpa. Inkar, ja, Sherpa. Gutta krutt. Gutta fra Calcutta. Calcutta. Det måtte komme. Jeg ikke lov å snakke med butikksjef. Så når jeg kommer på en butikk i Vin Monopolet, jeg må ikke snakke med meg. Er du varm, Eivind? Nei, jeg er så varmt, jeg sitter i den av verden. God morgen, nå er det ny dag. Klokka er 17:30 i Frankrike. Nei, det er den ikke. Tenk du fra meg. Christian. Ølen er ikke veldig god, men så er ikke Frans som er kjent å produsere god øl. Vi har akkurat fått øl, og skikkelig dårlig. Jeg synes det var godt, ja. Nei, det gjør ikke. Det ordentlig tam. Happy birthday to you! Hva har du gjort nå, Daniel? Sørt rødvin. Skulle ta telefon. Den ble ikke tatt. Og det er en konjak som er veldig maskulin, veldig kraftig. Tenk å være så alene på en flyplass som vi er nå. Hovedflyplassen i Paris, det er ikke en kjeft her. Ta så plukk opp glasset etter meg, da. Så er det vår jobb. Først, her har du en riktig glass på konjak. Det var 100 år gammel. 100 år gammel, ja. Og her har du en jeg glemte å snakke. Skal ikke smake først. Det kommer ikke noe aroma ut av glasset. Det er smaketull, det er sånn feminisme driver mot på vingårdene.